President. Klima, det er det faktum at det er CO2-mengden i lufta øker. CO2-mengden fra forbruk av fossilt karbon øker. Det er kjernen. Grønne skatter er viktig fordi at det kan korrigere markedskreftene. For å ivareta samfunnsmessige mål som markedsprisinga ikke ivaretar. Det å øke skatten på for eksempel avgiftsfri diesel, det kan være ett virkemiddel, men det er ikke noen positivt virkemiddel til å stimulere til alternativer for å drive fram de her kjøretøyene som bruker diesel. Derfor det som er kjernen, det er at vi må bruke økonomien sånn at vi endrer produksjonsmåten i klimaminnelig retning. Og mitt prinsipielle spørsmål er da, president, bør vi ikke dempe forbruk av fossilt karbon gjennom CO2-avgifter, og samtidig øke forbruk av fornybart karbon ved å tilbakeføre CO2-avgift til produksjon av dette fornybare karbonet? Det er et prinsipielt spørsmål, president. Statsminister Erna Solberg. President, ja, det er sånn at det å bidra med økt CO2-avgifter bidrar til å gjøre det dyrere å forurense, og stimulerer dermed også til å øke investeringer som bidrar til mindre utslipp. Det kanskje mest vellykkede miljøtiltaket, det vi snakker minst om, det skjedde av Syse-regjeringen i 1990, når de innførte CO2-avgiften på sokkelen. Den har gjort at en rekke tiltak er gjennomført innenfor oljeindustrien, som ikke var gjort før, og som gjør at hvis vi ikke hadde gjort de tiltakene, så ville vi hatt et helt annet utslippsbilde i Norge. Men om det betyr at du skal tilbakeføre de summene til de samme for å gjøre det, det må man vurdere i hvert enkelt tilfelle. I forbindelse med NOx-avgiften så gjorde man faktisk det, fordi at vi så at det var områder hvor det var vanskelig å få til investeringene bare ved å legge avgiften på, blant annet i forhold til maritim sektor.